Nå har dialekttempen også kommet til Seljord. Hva er det? Nå har det kommet et egen gradestokk for Seljord med egne Seljord-uttrykk. For dette med streker og tall, det ble for komplisert, ingen sjokke. På gradestokken vil du kunne lese at temperaturen har nådd gnesse eller Østagøs. Er ikke det to har låtene til Odd Nordstoga? Gnasse? Jeg vet ikke hva det betyr. Hva tror du det betyr? Men er det ikke gnasse, gnasse kanskje? Og øss. Hva kan det bety for noe? Nei, ikke bare. Men er det... du mener gnasse? Jeg vet ikke hva det betyr heller. Det er koko, du.